Ja, da er jeg ute på Harjak igjen. Jeg har, som du sikkert observerer, så har jeg ikke børsa på meg nå. Jeg ligger bort i bilen. Bilen er bare 100 meter fra meg her nå. Så jeg har slept tela. Ute en tirsdag nå. Det er litt yr og litt vind. Bikkja virker litt lite motivert. Jeg vet ikke om det er kanskje sånn at det er en dag der det er lite fot, jeg. Jeg prøver i hvert fall her nå en halvtimes tid eller noe, så mulig at jeg må flytte på meg til en annen plass, der det er litt, kanskje litt mer le eller noe. Men jeg får se hvordan bikkja jobber. Hun burde jo være her. Jeg er liksom mer fokusert på meg nå egentlig enn ut og finne noe. Ja, ut og finne pusen da! Ut og finne pusen! Ut og finne pusen! Ja, ut og finne pusen! Ja, ja. Ja, så det er situasjonen. Det hender jo sånne dager at plutselig så klaffer alt. Men stort sett så er sånne dager litt sånn vanskelig. Men ja, vi får se. Hvordan det gjeng. Øystein, nevøen min, er også på vei ut nå. Så jeg regner med at han er... Ja, jeg vet ikke akkurat hva han skal, men jeg regner med at han skal opp i området her han også. Så vi får bare se hvordan det gjeng. Kanskje det er mer action hos han plager, og han har bare bikkje. Han har en veldig god bikkje. Så det er jo... Uten med gamle mor nå, så har jeg ikke sånn kjempeforventninger, men... får lov til å la få slippe litt til, da. Det er også at det bikkje jeg har. Ja. Jeg må finne pusen, da. Finne pusen. Ja. Så får vi bare se. Jeg har med ved i dag. Visste at det var vått, og det har vært vått lenge nå, så det er vanskelig å finne tørr ved. Så jeg har med, tok med noen der kubber som er for lange for rømmen, og så har jeg hatt muligheten til å fyre opp i dag, mens jeg sitter og venter. Må være litt sånn sleip, eller sleip. Kan være litt lat innimellom. Så derfor var planen min egentlig å holde meg her i dag, da. Men, og det der plager å være en plass der det er fot. Der det er dyr. Så det er planen i dag, altså. Bare la bikkja få jobbe her litt. Det er en tirsdag, så jeg har ikke hele dagen på meg. Jeg må gi meg sånn 11-10 eller noe. Klokka må være rundt 8. Halv 9 faktisk. Så men hvis ikke hun finner noe før det, så gir jeg meg før det selvfølgelig. Vi får se hvordan det blir. Tvela hun er litt skopus her i dag. Det vil si at hun holder seg i nærheten av meg. Og jeg var uten tur å håpe det kanskje. Det var liksom en mulighet for at jeg fant noe. Men nei, og jeg er tilbake igjen her ganske fort. Se på at det var ikke det store engasjementet i dag. Det er liksom ikke dagen. Så jeg lurer på om jeg bare skal flytte meg og finne en annen plass, og så håpe at det kanskje har vært noe ute der. Jeg får se, jeg får la å springe litt til, men nå nærmer klokka seg 9, så når klokka har blitt 9 og ikke viser noe mer interesse da, så tenker jeg at jeg har flyttet meg. Ja, da har jeg flyttet meg noen 100 meter, eller en kilometer cirka. Så slipper igjen. Her og skal det være spår å finne hvis hun orker å leite. Så ja. Vi får se. Vi får ha trua. Vi må opp i lia her. Vi må opp her. Så skal det være noe vits i. For jeg har noen minutter. Jeg har et kvarter, 20 minutter tenker jeg, så ser vi hvordan det går. Ja, da sitter jeg her da, og venter. Og ser, nå
veldig latskap. Da sitter og hører på Jegerpodden i radio i bilen. Sitter her ved bålet. Og bikkja jo da faktisk noen meter oppi. Skal vi se. Ja, tok litt tid. Den litt treg. 200 den ganske treg på oppdatering. Men nå jeg 107 meter ifra meg. På vei opp i lia i hvert fall, så det positivt. Det har vært litt opp i lia her nå, og gått litt frem og tilbake. Så at jeg jobber riktig nå da. Så får man bare se om det blir noe eller ikke. Så det ser jeg for foreløpig, så ser det lov oss ut. Ja, da ble det los. Skal vi se. Og jeg 400-500 meter ifra meg nå. Det 9:38. 238 meter. Jeg må få lyden på Villmarkspodden. Veldig bra i de strøkene hvor det skjær, men hvis det oppe på fjellet, så det ikke så mye å fyre på, så der det vanskeligere da. Ja. Spennende å se. Hører losen. Hører ekko borti der. Og jeg oppe i lia her, men jeg hører ekkoet der borte. Rundt 200 meter ifra meg. Holder seg oppe i lia. Det yrer litt. Losen gjenger litt opp. Ja, men det her blir bra. Det her blir bra. Da skal jeg komme med en oppdatering til hvert. Se litt sånn som har jobbet da. Så har det gått systematisk oppover i lia, og så kom jeg på fot her borte. Og så bare los, og så gikk den litt nedover. Og så nå på vei litt opp dit, så jeg får bare se hvordan det går videre. Men jeg får så ingen til med at hun kom på foten der borte. Så bare los enda her, rett i området ved den foten. Så, ja, vi får se. Jeg vet ikke akkurat så langt oppe her nå, 500-600 meter kanskje, 500 og TP-øving. Det ferdig også. Ja, 555. Nå har det vært stille noen minutter. Hun fremdeles på sporet, men hun sannsynligvis et godt stykke etter, og da var hun så trong av seg, så at hun loser liksom ikke med mindre hun forholdsvis tett på. Og da, ja, det er ikke noe spesielt god egenskap da. Men det sånn typisk god. Det i hvert fall ikke tap, så hun etter. For når det tap, da ser vi det godt på spåret. Da stopper det opp på masse sånn krull. Så får vi se. Men ja, ute på cirka 600 meter. Ja, 597. Går ut på 750 og litt sånne ting, så det var litt... Det gjeng oppover hele tiden. Så på et eller annet tidspunkt så må har han snu og gå nedover, vil jeg tro. Men det kan bli, jeg vet enda. Og han er i hvert fall i terrenget foreløpig, men det er ganske tett på grensa til naboterrenget. Så ja, får håpe han holder seg i terrenget da. Eller at han kommer tilbake igjen, hvis den går ut. Ja, jeg har passert grensa inn i naboterrenget nå, men på vei nedover da, ser det ut som. Så jeg vil tro at den kanskje er tilbake igjen her etter hvert. Eller om ikke kommer så langt ned som hit, så vi får bare se. Nå får han gå en runde også og se hvordan han skal legge opp strategien. Ja, det ser ut som det er tap. Første tapet. 725 meter cirka ute, men i naboterrenget. Så det har gått egentlig bare sørover, og litt ned i terrenget. Men ja,
Redd for at den kanskje kommer til å gå enda litt lenger inn i det naboterrenget før den snur. Men jeg får bare vente og se. I hvert fall første etappen nå, så skal vi bare håpe at hun finner ut av det. Så det ålet mitt begynner å ebbe litt ut, men det varmer her sikkert en time til. Her ser vi tapsarbeidet hennes. Hun går på tapet nå. Ser vi at det masse kruller inn imot der hun tapet, og jeg omtrent ved området der hun tapet nå. Så nå ønsker jeg at hun skal ta større og større ringer da, til å eventuelt finne et spår ut. Så, for her kan Jasan kan fort ha gått tilbake inn spårene sine. Og så er det ikke så lett for henne å oppdage det. Bare følge sporet rett frem der hun stopper. Så hun må nå, i stedet for å bare gå tilbake til den plassen der hun mistet sporet, så må hun søke lenger og lenger ut da. Til å til slutt finne der den har hoppet ut av sporet. Men det er ikke hennes sterkeste side dette her, så det kan godt sånn at det stopper der. Nå losen var en halvtime cirka, eller det var en halvtime omtrent når etappet kom. Så, ja. Jeg får bare se hvordan det går. Men hun gir seg jo ikke da. Det kjenner jeg jo godt på at så lenge hun har krefter, så kommer hun til å jobbe på det tapet til å finne ut av det. Og så kan det ta en time til det. Ja, jeg får se. Kan hende hun fant ut av det, ja. Klokka 10:22. Så nå har hun jobbet med det tapet i rundt 10 minutter. Ja, litt over 10 minutter. Så det var ikke så gærent det faktisk å være hun. Så nå bare så, hvordan det går. Nå er jeg på veien nå. Springer tilbake. Dagens statistikk. Vi er ute på 750 meter. Han springer rundt snart 12 kilometer. Gjennomsnitt hastighet 5,4 cirka. Vi er ute i 2 timer og 11 minutter. Ingen bjeffing nå. 935 bjeff. Altså det er los da. Ja, nå er jeg tilbake på det tapet, ser det ut som. Så fant jeg ingenting når jeg reiste opp på veien, og litt noe leit av vel om det var ut. Ja, kanskje nå ser det ut som hun har gått lenger ut i hvert fall. Så enten så har hun finnet noe, eller så leiter hun bare. Nei, det har løsnet nå. Så da bruker jeg rundt 20 minutter på den etappet da. Så nå er jo... Ser jeg for liksom det løsnet. Nei, jeg hører ingenting, så hun er ikke loset, men... Det ser ut som det har løsnet. I hvert fall ikke tilbake i spårene nå. Vi følger en ny bane her. Så da virker det som losdyret har gått nedover. Så vi etter hvert kommer på bilvegen, og kan jo hende at den følger bilvegen. I verste fall så gikk den opp i lia på andre siden her. Som er forholdsvis brattlig. Men jeg håper at den kommer tilbake hit i hvert fall. Følg med og speid der bortover i vegen i tilfelle han kan komme til vegen her. Det hender jo som gjør det. Jeg har til gode å se en losete veg, men den følger jo vegen noen få meter opp i lia her, så det er nemlig sånn, ja, hvor langt kan det være? En 150 meter borti her, så er det et vegskille, og så er vegen oppover i lia, og eventuelt ned til bygda da, der jeg kommer fra. Ja, men nå snur den igjen, ser det ut som. Nå gikk den over. Den røde streken her, det er grensa på terrenget. Ja, jeg hører losen bort her nå. 560-70 meter ute.
snudd igjen, og jeg er nå på 580, kanskje oppover lia. Nei, den losen varte forholdsvis kort tid, og det virker som at den holder seg borti der nå, i det terrenget der, og tar på hesta. Da var det tapet, og så var den ned der og fikk los igjen, og så er jo i området der, og tar åpenbart et tap igjen da. Så den tipper at den nå har skjønt hvordan den skal få holde litt i sjakk. Bruker det knep om at, så får bare se hvordan det går. Det som er litt kjedelig er at det holder seg da utenfor terrenget da. Og nå er snart bålet brent ut også, så klokka nærmer seg vel 11. Ja. Jeg tenkte vel at jeg hadde bål til 11 her, og da hadde jeg egentlig tenkt at da skulle jeg gi meg hvis ikke det ble noe. Nå har det blitt noe da. Så jeg får lov å få en times tid til, men hvis det ikke kommer noe mer ut av dette her, så er det bare å prøve å plukke opp. Så, men det er synd at jeg er utenfor terrenget da. Ja, ok, nå kjører jeg litt frem og tilbake med bilen for å se om jeg kan komme inn på bikkja. En ting er om jeg jager elg igjen, og det hørtes ut som bare roe ned på optimal jakt på den her. Ja, hvis jeg ikke lærer det på det virker som hun kanskje nå sprang etter vegen, så da prøver jeg å kjøre henne i møte. Så vi ser om det stemmer. 220 meter igjen. Kan ikke se nå. Burde være i nærheten her. Det skal være rett i nærheten her. Så. Der er det, vet du. Pella? Heia! Hvordan har det gått da? Hvordan har det gått? Nei, da vil jo ikke til meg, tror jeg. Jeg trodde hun kanskje ville til meg. At hun var litt trøtt og sliten nå. Men det ser ikke slik ut. Ja. Nå ser jo litt sånn målefunken ut da. Det ser jo ikke helt ut som det er toppslag nå. Hun vil ikke til meg nå, nei. Den er helt sikkert. Så ja, nei, men da får jeg bare parkere her og så la få jobbe litt. Nå det går en halvtimes tid til, så tenker jeg det har roet seg. Ja, nå gjenger jeg bort der som jeg hadde bilen i stad, som jeg fyret, og så har jeg telefølger etter meg. Hun er nok lei og sliten nå, men nå er jeg litt sånn, har ikke lyst til å gi seg helt heller da. Så har jeg store forhåpninger at kanskje jeg har noe artig å vise her borte eller noe. Tanken min er at jeg skal få henne bort til meg, og så sette bånd på, og så komme meg ned igjen. For nå har jeg fått gjort sitt i dag, tror jeg. Jeg skal ikke ha så veldig mye mer i seg nå. Så får man bare se hvordan det går. Ja. Å, så fin bisk. Ja. Ja, nå er vi hjemme, vet du. Ja, nå er vi hjemme.